Ok, da er vi direkte inne for Six Mile Lake. Det var 7. august, ja. Lørdag i hvert fall. Søndag. Den flotte utsikten fra ute også. Den her er kajen som er bygd. Hvitebrygga. Og her ute på går elgen og beite av og til. De kan vasse over hele vattnet, det er veldig grønt og fint. Anna med kosedyret rundt bålplassen som vi pleier å grille opp til om kveldene. Og hun der er veldig glad i å få kos. Der bak har vi hytta, den skal vi se på litt senere. Her er piknikbordet som Dixon bygde til oss samme dag som vi kom inn. Og som vi har malt. Og her er elgkanoen som vi er veldig fornøyd med. Den skal vi på langtur med nå. Sitter Anna med kafébordet vårt. Her pleier vi å ha frokost, og her er det morgensol. Av til lunsj. Her er skjulet, som vi har mye rart inni. Fiskeutstyr og ja, diverse skrot. Her er hytta igjen. Den står Anna borte og fyrer i tønnen, og der brenner vi søppelet vårt 1-2 ganger i veka, så ikke vi skal tiltrekke oss bjørn. Så nå når vi skal på tur, så brenner vi alt søppelet vårt. Her er da vedskjulet. Det er begynt å komme en del ved, og det skal bli gjennom her. Og her har Anna lagt et fin hull til å legge materialet og tømmer på. Der bak er utedoen. Det var der Anna så en bjørn, som kanskje var et ekorn, men som sikkert var en bjørn. Og så er det alt buska som er kappet ned. Det er både for å det forebyggende i forhold til brann, gi mindre insekt og bedre sikt. Og der borte ligger gamle gulvet på hytta, som da er nyrestaurert.